Spedbarnet og allergi. Kapitlet er hentet fra spedbarnsboken utgitt av Sandviks og er skrevet av professor og overlege Knut Øymar. Kan barnet mitt være allergisk? Reagerer det på en matvare, pollen eller dyr? Her forklarer overlege om symptomer på allergi og hva du som forelder bør gjøre. Kroppen bruker immunsystemet for å forsvare seg mot fremmede proteiner, men hos allergikere reagerer immunsystemet mot proteiner vi normalt skal ha toleranse for. Ved en allergisk reaksjon reagerer betennelsesceller i slimhinne i luftveiene, astma og høysnue, eller i huden, eksem. Dette gir så opphav til symptomer. Allergikere har ofte i tillegg en generell økt overfølsomhet i slimhinne i øvre og nedre luftveier. Det gjør at symptomer også kan utløses eller forverres av ikke-allergiske faktorer som infeksjoner, tobakksrøyk eller andre irritanter. Hvorfor får noen allergi? Allergiutvikling er et resultat av både arv og miljø. Dersom begge foreldrene er allergiske, er risikoen for at barnet utvikler allergi 60-70%. Hvis bare en av foreldrene er allergisk, er risikoen ca. 30%. Hvis ingen av foreldrene er allergiske, er risikoen 10-20%. En arver først og fremst tendensen til å utvikle allergi, ikke en bestemt allergi eller allergisk sykdom. I tillegg til arvelig disposisjon, kan ytre påvirkninger fra miljøet være avgjørende for at noen utvikler allergi. De første ukene og månedene av livet er sannsynligvis viktige, og kanskje starter utviklingen av allergi allerede i fosterlivet. Hvorfor øker forekomsten av allergi? For bare 50 år siden var allergiske sykdommer sjeldne. Nå har 30-40% av befolkningen en eller annen form for allergi, og økningen er størst i land med en vestlig livsstil. Mange faktorer er assosiert med økt forekomst av allergi, som at barn har få infeksjoner, er lite i kontakt med dyr og er lite ute i naturen. Sannsynligvis er mekanismen delvis at disse faktorene fører til færre normale bakterier i tarmen. En dårligere utvikling av tarmfloraen tidlig i livet gir en redusert positiv utvikling av immunsystemet. Dermed kan immunsystemet i stedet reagere på andre fremmede stoffer, som barna da blir allergiske mot. Dette skjer i størst grad hos barn som er arvelig disponert for allergier. Endringer i kostholdet, overvekt og mangel på fysisk aktivitet kan også bety noe. Vi trenger fortsatt mye mer kunnskap om hvorfor allergi utvikles, og hvordan utviklingen kan forebygges. Reaksjon på matvarer. De første leveårene er allergi mot mat vanligst, spesielt mot egg og kumelk, men også mot peanøtter og trenøtter. Allergi mot hvete, fisk og annet er sjeldnere. Barnets tarm skal venne seg til matvarer som inneholder proteiner som er fremmede for kroppen. Hos noen ender det med at de blir allergiske i stedet for at kroppen lærer å tåle de nye matvarene. Dette gir symptomer som elveblest, brekninger, magesmerter, diaré, pustebesvær, forverring av atopisk eksem og i sjeldne tilfeller allergisk sjokk. De fleste spedbarn som blir allergiske mot egg, kumelk eller hvete, vil utvikle en toleranse for disse matvarene i løpet av barneårene. Allergier mot fisk, erter, peanøtter, andre nøtter og skalldyr varer vanligvis lenger, noen ganger livet ut. Matallergi behandles vanligvis ved å unngå de matvarene barnet reagerer på. Dette må skje i samarbeid med lege eller annet helsepersonell. Ved bekreftet allergi mot melk kan legen skrive blå resept på et melkeerstatningsprodukt som både kan brukes i matlaging og som drikke. Mange barn kan ha positive utslag på allergitester uten å få allergiske symptomer. Det skal derfor ikke tas allergiprøver for å sjekke om et barn er allergisk dersom det ikke er mistanke om allergi på grunn av symptomer. For å unngå å gi barna en allergidiagnose de ikke har, må resultatene fra allergitester vurderes opp imot barnas reaksjoner. Når barnet, til tross for en positiv allergitest, likevel tåler en matvare, kan det være en fordel at barnet spiser den likevel, for å unngå å utvikle allergi mot matvaren. Atopisk eksem.
Atopisk eksem starter ofte i barnets første leveår. Graden av eksem kan variere. Ofte begynner det i ansiktet og på kroppen ellers, etter hvert gjerne i bøyefurer i albuer, knær og på hender. Barn med atopisk eksem har en ømfintlig hud som er spesielt utsatt for irritanter og uttørring, og som gjerne klør. Ved oppkloring kan eksemet bli væskende og infisert. Dette vil igjen øke kløen, og en vond sirkel er dermed i gang. Den viktigste behandlingen av atopisk eksem er å motvirke uttørring, slik at huden er myk og ikke klør. Det kan gjøres ved å unngå sterke såper, overdreven vasking og bading, og ved å smøre huden regelmessig med mykgjørende kremer. For å bryte den onde sirkelen vil det noen ganger være nødvendig å smøre med betennelsesdempende kremer og salver, kortison, eller å behandle eventuelle infeksjoner i huden. Noen barn med atopisk eksem har også allergi, ofte mot matvarer, og vanligst egg og melk i første til andre leveår. Barn med eksem har også vesentlig økt risiko for å utvikle andre allergier senere, allergier som igjen kan gi astma eller høysnue. Når det foreligger matallergi og atopisk eksem samtidig, kan inntak av mat barnet er allergisk mot forverre eksemet. Det er likevel viktig å vite at matallergi ikke er årsaken til eksemet, bare en av flere mulige forverrende faktorer. Selv om barnet holdes borte fra mat det ikke tåler, vil det likevel kunne ha tørr hud og eksem som må behandles. Å behandle eksemet godt slik at huden blir fin, kan kanskje også motvirke utvikling av allergier. De fleste barn med atopisk eksem har likevel ikke matallergi, selv om de fleste vil ha en økt risiko for å utvikle allergi senere. Astma og andre luftveissymptomer. Å ha luftveisallergi vil si å være allergisk mot noe en puster inn. Det kan være pollen, husstøvmidd, muggsopp eller hudavfall fra husdyr. Symptomene kommer gjerne i form av astma eller høysnue. Selv om vi tror at grunnlaget for luftveisallergi legges tidlig i livet, utvikles symptomene sjelden før 1,5 til 2 årsalderen, og vanligvis senere. Alminnelige forkjølelser er vanlige det første leveåret, og rennende nese, nysing og eventuelt hoste forårsakes nesten aldri av allergi i denne perioden. Det er også vanlig at spedbarn får symptomer med tetthet i brystet, pipene og forlenget utpust og hoste med mye slim ved forkjølelser eller virusinfeksjoner i luftveiene. Dette kan ligne på symptomene vi ser hos eldre barn med astma. De fleste spedbarn vil likevel bare ha slike symptomer i forbindelse med luftveisinfeksjoner og i avtagende grad de første leveårene. Men for noen kan det være et tidlig tegn på astma. Sjansen for dette er større dersom barn med tettpust også samtidig har atopisk eksem eller matallergi, hvis det er allergi hos foreldre eller søsken, eller dersom barnet har symptomer også når det ikke er forkjølet. Selv om barn med astmasymptomer senere utvikler luftveisallergi, vil symptomene det første leveåret sjelden utløses av allergi. De er et uttrykk for at barnet har følsomme luftveier, også før selve allergien utvikles. Tung pust i forbindelse med virusinfeksjoner de første 1 til 2 årene er sjelden astma, og astmamedisiner har vanligvis liten effekt. Hos eldre barn kan noen ganger luftveisutvidende medisiner forsøkes. Disse gis vanligvis som pustemedisin med spray og kolbe. I noen få tilfeller er det nødvendig med sykehusinnleggelse. Ved sterk mistanke om at barnet har astma, og symptomene er betydelige, kan det være aktuelt å gi en betennelsesdempende medisin som kan forebygge symptomer og forhindre en videre utvikling av tilstanden. Allergisk høysnue med symptomer fra øyne og nese er sjelden det første leveåret. Forebygging av allergi. Det er mange myter knyttet til allergiforebygging, men det er få tiltak som har vist å ha en god effekt. Det er viktig at mor ikke røyker under graviditeten, og at barnet ikke utsettes for passiv røyking etter fødselen. Det finnes ingen undersøkelser som viser at det har noen forebyggende effekt at mor unngår spesielle matvarer under graviditeten eller i ammeperioden. Det anbefales derfor at alle kvinner spiser normal, sunn kost både i graviditeten og når de ammer. Finn mer om dette i kapitlet Mors kosthold i ammeperioden. Hør litt senere om barnets kosthold og betydning for allergi.
Amming og allergiutvikling. Det vist at amming kan utsette debuten av eller forebygge allergi. Dette en av grunnene til at barnet bør få morsmelk som eneste næring de første 4 til 6 månedene, men den viktigste allergiforebyggende effekten ved amming de første 2 til 3 månedene. Hvis dette ikke mulig, anbefales det, med unntak av første leveuke, at barnet får vanlig morsmelkerstatning, hvis det ikke allerede påvist allergi mot kummelk. Dersom barnet utvikler allergi mot for eksempel egg eller kummelk i ammeperioden, kan det i noen tilfeller være aktuelt at mor unngår å spise disse matvarene, fordi slike proteiner kan gå over i morsmelken. Dette likevel sjelden nødvendig, og slike kostendringer må gjøres i samråd med helsepersonell. Hvis mor utelater alle melkeprodukter fra kosten, bør hun ta kalktilskudd så lenge hun ammer. Barnets kost. De offisielle norske anbefalingene for spedbarnsernæring fortsatt å fullamme barnet til det 6 måneder dersom barnet viser god trivsel og vekst. Flere større studier de siste årene tyder likevel på at gradvis introduksjon av fast føde mellom 4 og 6 måneder noe bedre for å forebygge allergi enn å vente til 6 måneder. Anbefalingene åpner også i større grad enn tidligere opp for at fast føde kan introduseres mellom 4 og 6 måneder dersom barnet viser behov for det eller foreldrene ønsker det. De fleste foreldre i Norge begynner nå å introdusere fast føde før barnet 6 måneder gammelt. En norsk studie har vist at selv om fast føde introduseres mellom 4 og 6 måneder, reduseres ikke andelen som også ammes ved 6 måneders alder. For matvarer som ikke tradisjonelt introduseres i kostholdet før senere, og som ofte gir allergier, kan nyere studier tyde på at tidlig introduksjon, mellom 4 og 6 måneder, reduserer risikoen for allergi sammenlignet med senere introduksjon. Dette spesielt vist for peanøtter, men også for kokt egg. Dette kan også gjelde for andre typer nøtter, men det mindre dokumentert. Nøtter må de første 3 årene gis i form av bearbeidede produkter som ikke inneholder hele nøtter. Det uansett ingenting som tyder på at å introdusere fast føde fra 4 måneders alder har negativ innvirkning på allergiutvikling. Det altså ikke dokumentert at det å unngå bestemte matvarer etter 4 til 6 måneders alder har noen allergiforebyggende effekt. Slik diet anbefales kun ved påvist allergi, og fjerning av næringsmidler fra kosten på grunn av allergi bør skje i samarbeid med helsepersonell. Når barnet ikke lenger får morsmelk, anbefales morsmelkerstatning, og ikke vanlig kummelk, til barnet 1 år. Dette likevel ikke på grunn av allergiforebygging, da vanlig morsmelkerstatning inneholder kummelkprotein. Les mer om dette i artikkelen Ernæring. Andre tiltak i det første leveåret. Tobaksrøyk kan være uheldig for barnet på flere måter. Det kan irritere luftveiene og fremme utviklingen av astma, bronkitter og luftveisinfeksjoner. Barn skal derfor ikke være passive røykere. Et godt inneklima gunstig, og god ventilasjon viktig, enten med tilstrekkelig utluftning eller ved hjelp av ventilasjonsanlegg. I tillegg bør ikke barnet ha heldekningsteppe på rommet. En riktig innetemperatur, maks 22 grader, reduksjon av fuktighet og fjerning av tepper kan redusere eventuell forekomst av husstøvmidd, og dette kan forebygge allergi mot midd. Det ingen holdepunkter for at syntetisk dyne å foretrekke fremfor dun, men eventuelle dundyner bør ikke være gamle. Bruk av luftfukter anbefales ikke. Det heller ikke tilstrekkelig dokumentert effekt av luftrensere. Nye spennende studier tyder på at det kan være positivt for små barn å bli eksponert for elementer fra naturen for å forebygge allergier, astma og andre kroniske sykdommer. Dette gjelder særlig for barn som vokser opp i byer og ikke får slik eksponering til daglig. Hva med husdyr? Anbefalingen tidligere vært at det ikke bør være husdyr hjemme med barn som disponert for allergi. Nyere forskningsresultater tyder imidlertid på at å vokse opp med husdyr fra fødselen verken gir mer eller mindre allergi eller astma hos barnet, enten det disponert for å få allergi eller ikke. Vi trenger mer kunnskap om dette for å gi riktige råd, men vanligvis anbefaler man nå ikke å fjerne dyr som allerede i hjemmet dersom barnet ikke har fått allergi. Når et barn har utviklet allergi mot dyr,
vil fortsatt kontakt med dyret kunne vedlikeholde sykdommen og i tillegg utløse symptomer. Da anbefaler man vanligvis at dyret bør tas bort fra hjemmet. Mer informasjon om allergi finner du på nettsidene til Norges Astma- og Allergiforbund. Du kan bestille spedbarnsboken hjem i posten på babyverden.no og i Babyverden-appen. Boken er gratis, du betaler kun porto.